Alt han gjør så lekent og så klokt og så konstruktivt at jeg har ikke sett maken av en 15-åring, I hvert fall ikke I Norge, og jeg begynner å tenke på hva jeg har sett I utlandet, så sliter jeg da også faktisk. Det er stort. Goals than that, but what a great way to get off the mark for his Real Madrid career.